Da har jeg satt opp ryggen til pasienten, og jeg har ryddet vekk hårvaskutstyret. Så har jeg funnet frem utstyr til barbering. Jeg har akkurat vasket hendene mine grundig, så da kan jeg sette spriten vekk. Så har jeg funnet frem en håndduk som jeg dekker pasienten til med. Så velger jeg her å ta på meg handsker, og det er fordi at ellers vil hendene mine lukte barberskum resten av dagen. Men ellers er det en ren prosedyre. Jeg har heil hud, pasienten har heil hud. Det er ikke noe smittefare forbundet med dette her. Du trenger ikke å bruke handsker. Jeg får frem en ren håndduk også til å tørke pasientens ansikt med til slutt. Jeg har funnet frem en helt ny barberhøvel med skarpe blad. Barberskum. Og jeg har funnet frem varmt vann til å vaske ansiktet til pasienten med, både før og etter barberingen. Jeg har også funnet frem en kopp med kaldt vann, og det er for å bruke til å dyppe barberhøvelen i mellom hvert drag. Kaldt vann gjør at bladene holder seg skarpere, er det noen som påstår, for eksempel min mann. Sånn er det med den saken. Jeg har også funnet frem en vaskeklut, både for å vaske pasientens ansikt, men også for å hjelpe meg med å strekke på hudet mens jeg driver og barberer. Hvis en strekker på huden, så løftes hårene bedre opp fra pasientens ansikt, og en unngår også kutt og den slags. Så da skal vi bare ta og begynne med å vaske ansiktet, tenkte jeg. Da tar vi vaskekluten og bare fukter ansiktet. Du kan gjerne begynne med å vaske øynene til pasienten hvis dette er om morgenen, sant? Øynene er det reneste vi har. Og da å først begynne å vaske rundt munnen og så opp i øynene, da ber en om øyeinfeksjoner. Så begynn gjerne med øynene. Men nå har Kyrre heldigvis vasket de i dag. Så da trenger vi ikke det. Yes. Sånn. Da har vi fuktet litt. Som sagt, så velger jeg å ta på meg handsker for å slippe å lukte barberskum i dag. Det er lurt å ta på seg handskene før en vasker ansiktet. 10 av 10 sier at det er smart. Sånn. Om en velger å ta barberskum på i hele ansiktet til å begynne med, da må en bare ta, skal du få snu hodet litt mot meg, tusen takk. Om en velger å ta det på i hele ansiktet med en gang, eller bare halve, da velger du litt selv. Jeg liker å ta halvt om halvt, og ikke ta hele. Det blir så mye skum, og det blir så lett for at det blir veldig mye søl. Ta frem høvelen, ta frem den koppen som jeg hadde, sett den lett tilgjengelig på bordet, og ta frem den vaskekluten jeg hadde, vri den litt godt opp. Så du får snu hodet ditt litt igjen mot meg. Kan det hende den ikke er helt nødvendig. Du må rett og slett kjenne litt etter hvordan du ønsker å begynne. Men begynn alltid å jobbe deg oppenfra og ned, og jobbe deg systematisk rundt ansiktet. Det er et godt tips. Og så barberer en, som sagt, alltid opp og ned, og ikke andre veien. Skulle jeg hatt en. Og la bare høvelen få lov til å gjøre jobben sin. Trenger ikke å legge noe voldsomt press på høvelen. La den bare gli over ansiktet.
Nå hadde pasienten ganske mye hår. Dette ville jo være mye enklere hvis dette hadde blitt gjort daglig eller litt oftere. Men veldig mange av mine pasienter har såpass mye hår når de. Så det er første gangen jeg barberer, så da må jeg bare bruke tida og bruke nok skum. Ser jeg strekker opp huden. Det som er utfordrende hvis en har en pasient som er bevisstløs, er jo dette at en klarer ikke å hjelpe til selv. Spesielt når en skal inn i munnvikene og ta mellom haka og lepper. Så vil jo en vanlig pasient gjøre sånn, og så videre. Men da er det dette her med å strekke på huden og prøve å barbere i retninger til hårene. Ikke jobb deg mothårs, jobb deg medhårs. Det begynner å bli bra. Vi tar og viser denne berømmelige haka. Og da er det ikke så veldig mange gode metoder å gjøre det på, men vær lett på hånda. Og så må du nesten snu høvelen, prøve å dra litt i huden, hvis ikke pasienten kan skyte lepper selv. Eller skyte haka, unnskyld, skyte lepper. Det har ikke jeg hørt om før. Er det bra? Foreløpig ingen kutt, ser jeg, det er bra. Da er vi snart halvveis. Litt ekkelt å renne der. Sånn. Da har jeg faktisk valgt å jukse litt og tatt andre siden mens kameraet var av. Men jeg har spart overlepper til slutt, og det er ofte den som kanskje kan være det mest vanskelige. Jeg tar og bare fukter lett. Og tar frem litt barberskum. Ikke så veldig mye som skal til på overlepper. Det er veldig lett at det kommer barberskum absolutt overalt. Og det kan jo være litt ekkelt. Sånn. Stort sett så klarer jo pasienten å skyte overlepper. Sånn. Klarer du å skyte overlepper? Nei, sånn. Sånn, ja. Men nå klarer du ikke det i dag. For i dag er du helt i La-la-land, for det er jo da jeg må ta utgangspunkt i verste tenkelige scenario. Så da er det igjen det samme, at jeg må prøve å strekke på huden litt. Og begynne her nede, og jobbe seg i retning av hårene. Med hårs og ikke mot hårs. Og så var det dette her å klare å komme til oppe med nesen, og da har jeg et veldig godt triks, som jeg straks skal vise. Det føles litt ubehagelig ut for pasienten, men ikke farlig. Du rett og slett tar tak i nesetippet og løfter den litt opp. Da får du strekk på huden. Og som sagt, vær lett på hånda. Og skyll høvelen med jevne mellomrom. Så, da er jeg følelig ferdig. Tar jeg en god varm klut igjen. Svarten er blitt kaldt, så går du og henter nytt til pasienten. Veldig deilig å få en god varm klut etterpå. Det blir litt sår i hud av barbering. Og får vekk. Først bare alt av overflødige. Og så går en og skyller opp kluten igjen. Gjerne ta helt og rennende
varmt vann fra springen. Så er det litt varierende om hva pasientene har lyst til å ha i ansiktet etterpå, om de ønsker at ansiktet skal lufttørke, eller om du skal tørke for dem, om du vil ha krem eller salve eller aftershave. Da må du nesten ta og spørre pasienten om. Så. Da var vi ferdig med barberingen, så da var det bare resten av legemet som gjenstod. Yes. Håper dere lærte noe.